Noe av det fine med å jobbe i Norconsult er at du ikke må jobbe ved et av de store kontorene for å være med på spennende prosjekter. Her i Innlandet har vi kontorer på Jessheim, Gjøvik, Hamar, Lillehammer, Otta og Os. Innenfor regionen har vi mer enn 250 medarbeidere, og det er stor pågang av nye, spennende og tverrfaglige oppdrag. Og siden vi jobber på tvers av både fag og kontorer, så jobber vi også på store, spennende prosjekter helt andre steder i landet også. Med mer enn 60 kontorer i Norge kan du godt si at Norconsult er norgesmester i kortreist prosjektering. Dette gir kundene en trygghet i at det er noen i nærmiljøet som er enkelt tilgjengelig, men som også har støtte fra hele Norconsult sin store kompetansebase. Og det gjør at vi som jobber her i regionen er en del av Norges største rådgivermiljø. De fleste av våre oppdrag krever at våre medarbeidere jobber i tverrfaglige team for å komme frem til gode og bærekraftige løsninger. Vi opplever stor oppdragsmengde og ønsker å utvide vårt fagmiljø i Gudbrandsdalen, både på Lillehammer og på Otta. Hvis du har lyst til å bli med på laget, så sjekker du ut nordconsult.no/innlandetjobb. Så ses vi!